Litt tilbake. Stødig. Ta oss opp! Vær forsiktig, da. Slangen har hengt seg fast i stanga. Ta det med ro, Sam. Vi har alt under kontroll. Jeg tror den stanga er litt for lang. Du bør nok skjære av litt. Akkurat det samme tenkte jeg. Jeg henter en sag. Og jeg henter en hjelm. Aha! De finner meg aldri der inne. Aldri i livet. Kanskje han er god til å gjemme seg? Som den usynlige mannen. Han må være her et sted. Let videre. Jeg sa jo jeg var god. Nei. Maur. De kravler opp leggen min. Kan han være? Vi har lett overalt. Se der! Fant deg! Det var det. Pølsene er ferdige. Hva er det? Gjør deg ut herfra! Den stokken høres ut som Georg. Pass opp, Dolly! Trevor, du reddet mitt liv. Gjemsel. Georg, min lille engel! Hva har skjedd med deg? Georg, se på primusen! Nei. Jeg får nok ringe brannmann sammen. Det var det. Perfekt. Står som en påle. Godt gjort, karrer. Og ikke et øyeblikk for tidlig. Det er skogbrann, og Trevor, Dolly og ungene er fanget. Og dette er Titan, vårt nye redskap til sjøs. Hvor er vanntankene? Titan har ingen vanntankesjef. Hun pumper opp vann rett fra sjøen. Jaså? Fabelaktig. Sannelig. Og hvis dere blir med meg til baugen. Kan du noen sjømannsknuter, Ben? Selvfølgelig. Grunnleggende sjømannskunnskap. Kan du lære meg en? Så klart. Vi kan starte med trompetstikk. Lat som om denne enden er en liten brun ål. Ja visst, jeg liker ål. Ålen kommer ut av hulen, glir inn i hullet, ut av hullet og inn i hulen igjen. Kan jeg få prøve? Så klart. Vel, jeg får gå og pakke ut, ja. Greit. Liten brun ål glir inn i hullet. Så skal vi se på Juno, vår nye racerbåt. Hun er faktisk en vannskutersjef. Jaså? Fabelaktig. Jeg tror ikke dette stemmer. Jeg kan ikke røre meg. Vent på meg. Plattformen ser litt liten ut, Mikkel. Er det trygt å fyre av fyrverkeriet herfra? Jeg skal ikke fyre det av herfra. Jeg fyrer det av i trygghet fra kaia. Med denne, en detonator. Må visst finne fram sjøbeinet. Er du helt sikker på at du ikke trenger hjelp, Mikkel? Nei, det går bra. Jeg setter opp dette her på et øyeblikk. Ja, hvis du er sikker så. Jeg setter den i trygghet her borte.
Hun kan gjøre sine 50 kilometer i timen. Kan det være Knop, sjef? Ja, Knopp. Og dere kjenner jo Neptun. Så der omvisningen er over. Hvor har du vært, Brannan Elvis? Beklager, jeg ble litt hindret. Høfta. Det begynner å blåse litt. Klarer Mikkel seg der ute? Ja da, han klarer seg fint. Her deg! Jeg satte meg på knappen. Au! Mos! Mos! Gikk det bra? Ja, jeg tror det. Men jeg kan ikke røre meg. Jeg sitter fast mellom en stein og en annen stein. Ikke vær redd. Jeg har en walkie-talkie. Nei! Håper fossilene mine ikke er ødelagt. Vi er nødt til å skaffe hjelp. Hva med bestefar? Han kan ringe onkel som. Det ordner seg! Vi henter hjelp! Hva er det med de fossilene dine? Jonas, her er for en hyggelig overraskelse. Det var ikke en ulykke. Mose har fått deg et juv og sitter fast mellom to steiner. Uff da, rolig. Ingen panikk. Jeg ringer brandmann Sam. Jeg fatter ikke hva som har skjedd med brandmann Elvis i dag. Nå har han gjemt hjelmen min. Det virker nesten som om han vil miste jobben. Mus Roberts har falt ned i et juv og sitter fast mellom to steiner. Jeg ringer Tom. Kom igjen, Penny. Vi får det snart opp derfra. Tom, send ned en dobbeltsele. Ok, Sam. Den er på vei. Ok, Tom. Senk meg ned i kløfta. Kom nå, Mus. La oss få deg opp herfra. Det går ikke. Jeg sitter fast. Vent nå litt grann. Det er ikke du som sitter fast. Det er ryggsekken. Dette bør fikse det. Takk, Sam. Supert. Gjett om jeg skal lage den beste overnattingsblingsen i verden. Nå skal den bare ristes. Er du sikker på at du burde gjøre det der, Georg? Så klart jeg er sikker på det. Dette er verdens beste overnatting, ikke sant? Så på tide med en skummel fortelling. Skummel fortelling? Det er veldig mørkt. Det må være helt mørkt til en skummel overnattingsfortelling. Kult. Det kommer til å bli verdens beste overnatting. Du, hvordan er den skumle fortellingen din, Georg? Den heter
Dommedagståken. Det var en gang, det var en veldig skummel person som bodde i et veldig skummelt hus. Er jeg en potet da? Nei, skal vi se. Nei, vent, jeg har det. Ja, visst. Nei, det stemmer ikke. Han har gjettet i over en time nå, Sam. Vil du ha et hint, sjef? Ja, glimrende. Du er noe man kan ha på seg, sjef. Jeg har det. Ja? Nei, det forsvant. Og så lagde den skumle personen et sånn veldig skummel grimas. Dukker dommedagståken egentlig opp i det hele tatt i denne historien, eller? Den er så kjedelig. Nei, det er den skumleste fortellingen jeg har hørt. Å nei, se der, det er dommedagståken. Ikke vær dum, Jon. Det er ikke tåke, det er røyk. Og den kommer fra brødristeren. Jeg henter mamma og pappa. Jeg ringer brannmann Sam. Jeg har det. Jeg vet hva jeg er. Det må nok vente, redd sjef. Nå som han tror jeg er en hund, viser jeg ham hvor deilig det er å ta et bad. Nå trenger jeg bare å gå ut av badet, så vil Radar hoppe oppi. Radar, stopp! Kom her! Vel, jeg må si jeg føler meg litt dårlig. Runde 3, 100 meter dyr med eiersprint. 20 bonuspoeng til vinnerne. Klar, ferdig, gå! Og de er i gang. Mandy og Nipper tar ledelsen, fulgt av Sara og Leon. På tredje plass ligger Georg og Ulrik. Så stopper for en bit, løvetann. Kom igjen, Ulrik! Og blir tatt igjen av Norris, kjapt som et lyn. Nipper hadde løpt så mye fortere hvis jeg ikke hadde holdt ham igjen. Nipper, hvis jeg løsner deg fra båndene, lover du å oppføre deg? Jeg tar det som et ja. Løp som en vind! Nipper! Nei! Løp videre! Nei, døra har smekket i lås! Vi får ringe brannmann Sam. Brannen i Bronwyns kafé, og Nipper og Leon er innesperret. Det står her at du skal trykke på aktiveringsknappen 2 ganger for å komme inn i menyen. Men hvilken er det da? Jeg vet ikke, Penny. Nå? Finner dere ut av den nye sonaren? Vel... Vi sitter fullstendig fast. Den røde knappen er nok til å åpne menyen. Ja, og så skifter du innstillinger med den gule og grønne knappen. Sånn, ja. Den virker.
Kanskje lek med kjempegrønnsaker ikke er så dumt da likevel. Jeg fryser. Jeg var våt. Jeg mistet opptakeren da vi kullseilte. Nå får jeg aldri de innspillingene. Det er min feil. Beklager, Charlie. Jeg skulle ikke prøvd å ta over styringen. Ta deg rolig, Ben. Nei. Du er kapteinen på skuta, Charlie, og kjenner farvannet omkring Pontypandy bedre enn noen andre. Så, hva skal vi gjøre nå? Vel, kommer noen til å finne oss? Det er de sikkert. Men frem til det er vi nødt til å holde motet oppe. Hvordan da, Charlie? Som alle Pontypandy-sjømann i gammeltid gjorde. Ved å synge Pontypandy-chantien. Jeg tror ikke jeg kan den. Ta deg rolig, jeg skal lære deg den. Stekk ut kursen mot kysten av mitt Pontypandy. Se etter lyset som fører meg frem. Fordi jeg har seilt til de fjerneste landet. I storm og i stille, nå vender jeg hjem. Det var så kult å lære Elvis og Penny å bruke sonaren. Bedre enn å slåss med kjempegulrøtter. Mye bedre. Hei, folkens. Dere har ikke sett Charlie og Bronwyn, vel? De er ikke i kaféen. Merkelig. De skulle vært tilbake for lengst. Gareth, kan du passe på Sara og Jon? Jeg drar og henter hjelp. Charlie, Bronwyn og Ben er i havsnød. Er Charlie, Bronwyn og Ben i havsnød? Vi trenger helikoptere. Elvis, du ringer Tom Thomas. Greit, Sam. Wallaby 1. Charlie, Bronwyn og Ben er i havsnød. Jeg er på vei. Jeg tar Juno. Dere to tar Neptun. Jeg tror vi trenger den nye sonaren. Beklager, sjef! Herr Georg, er allting du trenger? Tusen takk, Mandy! Prosjektor? Forsterker? Og spotter! En boombox! Glimrende! Den blir perfekt til min magiske musikk! Det er ingen kontakter igjen! Showet mitt blir ikke spektakulært uten magisk musikk! Kan du ikke bruke batterier i stedet for? Batterier? Men hvor mener du jeg skal få batterier fra, da? Jeg vet akkurat hvor. Det er hundrevis av folk! Skynd deg opp i boksen! Og kom ikke opp før jeg roper navnet ditt. Jeg skulle være i den store avslutningen. Det er til avslutningen. Hopp opp i boksen. Georg, det er jo skittent og støvet. Showtime! Personredningseksamen, praktisk prøve nummer 3. Penny, du slukker ilden fra bakken. Sam, du slukker ilden fra høyden. Og brandmann Elvis. Ja, sjef. Du har å redde dukken. Og med redde mener jeg ikke å kaste den i en busk eller slippe den i sjøen. Greit, sjef. Brannmann Elvis. Luft 100%. Brannen er slukket. Dukke Dolly. Hallo? Der er du. Jeg skal ikke svikte deg denne gangen! Dukke Dolly! Mer te? Takk, deres majestet. Brannmann Elvis! Oi, sa han. Mine damer og herrer, den urolige Georgski! Utrolige! Utrolige! Den utrolig ulydelige Georgski! Du har rett.
Den er søt og morsommere enn steinene til mus. Hei, unger! Ikke mat dyrene! Nei, Danus! Kom igjen, geologer! La oss se på litt sandstein! Kom, Lily! Den er så søt! Mus, får vi sett noe riolitt, eller? Det får vi! Bare et lite stykke oppi her! Åh, knallbra! Kom igjen, steinspeidere! Følg på! Se, Lily! Den følger etter! Åh! Den lille lekebyskenen kan da ikke være langt unna. Nei, Radar. Jeg leker med deg senere. Greit. På tide å fortsette øvelsen. Ok, Sam. Jeg går og ruller ut slangene. Det ser faktisk ut som han prøver å fortelle deg noe, sjef. Vel, jeg lytter bedre med en god skive toast med syltetøy innenbords. Stopp! Herfra kan dere se en mengde spennende steinformasjoner. Sau! Den er skikkelig glad i havrekjeksene dine. Å nei, du har ikke flere. Sau! La meg se om jeg har noe vi kan mate den med. Å, kanskje den vil ha et eple? Kom igjen, Lily! Ok, steinspeidere, vi fortsetter. Du er jammen meg glad i steinene dine, mus. Ja, det er sikkert. Det er bare én ting som er bedre enn å se på stein. Det er å klatre på dem. Kom igjen! Det holder, Lily. Vi må følge etter mus nå. Det var det. Alt klart. Ja, der, Radar, jeg kommer. Men jeg skjønner ikke hva som er så viktig. Jeg tror han prøver å si at toasten din med syltetøy sitter fast på rumpa til Elvis, sjef. Han var rett, sjef. Her er han. Vil du ha han igjen? Nei, det er greit, brannmann Elvis. Jeg går og lager en ny. Flink ut, Radar. Det hender at dyr vet mer enn du tror, vet du. Flott gjort, Sam. Ok, Elvis, din tur. Er i farta! Stopp, Elvis! Press i tuppene sammen! Unnskyld. Det var ikke like mykt som et fallende snøfnugg, eller hva, Penny? Nei, Elvis. En kjelketur ned en bratt skråning vil få skuespillerne til å se redd ut og gjøre filmen skikkelig skremmende. Ok, folkens! Hopp på akebrettet! Vi hører deg godt! Kjør ned denne lille bakken. Og jeg følger etter og filmer, så det ser ut som om monstre jager dere nedover fjellet. Men onkel Sam sa at vi ikke måtte gå utenfor de sperrebåndene. Action! Men... Damn, Price! Det var veldig farlig! Ja, vær stille da og se rett ut! For å krige brannmann sammen. Georg, Sara og Mandy er blitt tatt av et snøskred. Vi er på vei, sjef. Ok, folkens.
Nå får vi brukt skiene. Vi får gå i sikksakk over hele skredområdet, sånn som vi øvde på. Hør på mottakeren deres. Når den piper høyere, så er ungene like ved. Den piper høyere, Sam! Vi nærmer oss. Hallo? Sara? Mandy? De er innesperret i hytta. Georg Price forsvunnet i tåka på Pontypandy-øya. Ops! Endelig en deilig kopp med te. Georg er forsvunnet på Pontypandy-øya. Kom inn, Penny. Vi har en nødsituasjon. Ta Neptun til sjøredningssenteret. Vi tar med oss Saturn. Over. Er på vei. Hjelp! Jeg ser ingenting, og vannet stiger og stiger. Hjelp! Jeg kommer til å bli skylt til havs. Sikten blir dårligere. Får håpe Saturn ser bedre enn oss. Ser du noe? Kom igjen, Saturn. Jeg ser noe. Saturn fant Georg ved nordvestre strand. Hold fast! Brannmann Sam! Hjelp! Jeg er her! Jeg klarer ikke å komme nærmere, Sam. Hjelp! Ikke vær redd, Georg. Jeg kommer og henter deg. Skynd deg, Brannmann Sam! Slapp av, Georg. Jeg har deg. Penny! Elvis! Trekk oss inn! Georg Price forsvunnet i fjellet. Georg Price forsvunnet i fjellet? Dette hadde vært en perfekt jobb for Saturns varmesøkere. Men Saturn er ødelagt. Hvis vi ikke finner ham ved syn, Elvis, kanskje vi kan finne ham ved lukt. Jeg her ute, alene, på denne fjellhylla. Hjelp! Hvis radar kan lukte osten og følge lukten, fører han oss rett til Georg. Jeg har holdt osten i hele dag. Hendene mine lukter sterkt av ost. Radar, søk og finn. Det er ikke noe tegn til ham fra lufta ennå. Alt i orden. Jeg fant ham, Tom. Georg Price er på vestsiden. Oppfattet.
på trygg grunn igjen. Georg Price, du fikk den edle sporten osterulling til å virke høyst latterlig. Jeg er lei for det, folkens. Jeg mente ikke å ødelegge osterullshowet. Jeg ville bare ha litt grann ost. Ingen ble skadet, heldigvis. Men det står en ting igjen. Hvem vinner osten? Ifølge osterullregel nummer 112, hvis ingen fanger osten, er vinneren den som viser den mest heltemodige innsatsen. Gratulerer, Radar! Bravo, Radar! Vi fikk ikke engang tid til å ha lunsj sammen. Jeg er så sulten, altså. Radar, synes du jeg skal ha osten? Tusen takk, Radar. Noen som vil ha ost? Nei, jeg tror jeg har fått nok ost for i dag. Nei, hva skal vi gjøre nå da? Hun holder seg visst langs kysten. Ja, hun bryr seg ikke om at sjøen er litt røff. Vent nå litt, hva er det? En robot. Det er Georg og Mandy, og de driver mot klippen. Men hvor? Det er jo masse klipper langs kysten. Se der, de er ved fyrtårnet. Georg og Mandy er i en robåt, og de driver mot klippen ved fyrtårnet. Oppfattet, de er på vei. Knust i små biter! Jeg kan ikke gå nærmere. Da sender bølgene oss inn i klippene også. Hold henne stødig. Klar, Tom? Jeg er klar. Trekk opp nå! Sånn, ja. Tilbake til Neptun, Tom. Hva med meg, da? Ikke vær redd, Georg. Jeg kommer tilbake. Hjelp! Har det. Slapp av, Georg. Du er trygg nå. Godt dere er i trygghet. Men dere skulle aldri dratt ut i sjøs alene. Jeg er lei for det, Sam. Det var min feil. Jeg ville så gjerne se skilpadden. Nå er det for sent. Slapp av, Mandy. Du kan komme hit når du vil og se hva den holder på med. Se, nå er hun under vannet. Se på det etter det som skjedde. Vi satt i den båten, gynget opp og ned, venstre og høyre, bakover og forover, og snurret rundt i de fæle bølgene. Brannmann Elvis kyllingpasta later til å røre på seg. Unnskyld meg. Lyset synes helt tydelig her ute. Over. Oppfattet. Bra jobba, Penny. Du er god til dette her. Over. Ja vel. Takk, Ben. Du er ikke så verst selv. Uansett, over og styrt. Jeg mener ut. Øynene mine! Og så var jeg jammen meg ned igjen. Vi er like ved det fjellet som ser ut som en kroknese. Jeg synes vi skal gå tilbake. Aldri!
Skattejegere gir aldri opp. Åh, Georg? Hvor er du? Jeg ser deg ikke. Georg! Jon! Det er mat! Åh! De er vekk! Forsvunnet i tåka! Åh, lille Georg! Slapp av, Dolly! De kan ikke ha kommet langt. Jeg skal finne dem. Kom inn, Sam! Kom inn, Ben! Det er tjukk tåke på vei inn fra vest. Over. Oppfattet. Da passer det bra å teste tåkelur. Ørene mine! Jeg vet. Ned trappa igjen. Da vet vi at tåkeluren virker. Deg. Pappa, hjelp meg! Georg er forsvunnet, og jeg klarer ikke å finne han. Georg, er du der? Vi skal ikke kjøre så veldig fort, vel, Sara? Jo, visst. Veldig fort. Vi må vinne løpet. Dere vil snart oppdage at det blir jeg som vinner. Du kan drømme, du. Du har aldri vunnet. Nå. No. Er dette alle deltakerne? Ikke helt! Gi plass til Anja Lyre! Men dette... Han er jo voksen! Det er imot reglene! Reglene er at det er ingen regler. Greit, er vi klare? Er det plass til en til? Hva er dette? Hils på Tordenraketten 2000! Jeg får ta med flagget mitt ned til svingen. Ikke la den eksplodere. 3, 2, 1. Ikke la den eksplodere. Utskyting! Gi plass til Tordenraketten! Dette er så kjempeurettferdig! Ta vekk foten fra bremsene, Jon! Men jeg liker ikke fort! Mot Kaja. Han forsvant uti! Han er på vei ut til havs. Jeg pleier å gjøre det. Vi må nok ringe brandmann Sam. Jo Sparks er på vei ut til havs på en rakettdrevet sveveolabil. Jeg tar Juno, dere tar Neptun. Jeg kan trenge støtte. Thank you.
Så det blir som å fly, men uten å skulle reise noe sted. Det stemmer. Wow. Det ser ut som skyskraperen stiger. Du kan se tretoppene. Nei, det kan ikke stemme. Å, huffa meg. Lille lamme har ikke noe førersertifikat. Skyskraperen flyr sin vei. Så, du kommer deg ikke over Pontypantyfjellet likevel da, Mandy? Nei, men det gjør lille lamme. Heia, lille lamme! Å, nei. Han tygger på tauene. Han kan falle i bakken. Vi er nødt til å ringe brannmann Sam. Lille lamme har lettet til jords luftballong. Og det er ingen godkjent fører ombord. Lille lamme har lettet til jords luftballong. Og det er ingen godkjent fører ombord. Skyskraperen er på vei mot Pontypandy-fjellet. Vi må komme oss til fjelljernbanen litt fort. Tom, vi trenger helikopteret. Flyr over juve nå. Jeg kan se dem. Der er lille lamme og skyskraperen. Han har tygd over et av repene. Der er de. Hold den stødig, Tom. Jeg prøver å bruke gripedrengen. Det skal bli som. Ser ut til at du bare har tid til ett forsøk til, Sam. Greit. Da skal jeg bare feste kamera. Jeg klister det forsiktig på skallet, og ferdig. Jeg sjekker om vi har signal. Fantastisk utsikt. Jeg trenger ikke se på skilpa. Ja, alt virker utmerket. Flott, Sam. Så slipper jeg henne løs, og det er det. Kan vi dra hjem? Ja da, sjef. Så klart. Armene mine ryker snart. Men det var jo omkring her et sted. Der! Det var ikke noe skyld på det. Det var bare tang. Kan vi gi oss nå? Nei, Georg. Var det ikke for deg, så ville vi ha vært på Neptun og sett den allerede. Vi må fortsette å lete. Det ser ut som det blir dårlig vær. Jeg synes vi bør dra hjem igjen nå. Forresten, hvilken vei er hjem? Der! Jeg ser den! Ro i vei, Georg! Dette gleder jeg meg til. Godt å ha fast grunn under føttene igjen. Kyllingpastaen kjennes bedre nå? Ja, Sam. Mye bedre. Sånn. Nå skal vi bare finne riktig frekvens. Så burde vi kunne se alt skilpadden gjør. Det er super, Ben. Oi, Sam. Den skilpadden gynger en del, må jeg si. Plager kyllingen deg igjen? Jeg tror jeg skal få meg litt frisk luft. Jeg orker ikke ro noe mer, Mandy. Armene mine kommer til å falle av. Vær stille da, Georg.
Det var heller ikke skilpadden. Det var bare en stokk. Jeg vil dra hjem igjen. Bølgene blir kjempedigre. Ok da, Georg. Jeg får nok aldri sett den skilpadden. Hvilken vei skal vi dra? Den veien. Jeg sa den veien, Georg. Ok. Jeg prøver det, men bølgene drar meg denne veien. Men vi er jo på vei mot klippen! Nei, hva skal vi gjøre nå, da? Jeg gleder meg sånn til halsen. Penny, hør på talen min til Sam, og fortell hva du syns. Det er med utrolig strålende glede. Hva driver dere med? Skriver en ny sang, sant, Penny? Det er med utrolig strålende glede. Du, skriver du. Ja, nettopp, Sam. Vi finner på en ny sang. Det er med utrolig strålende glede. Du, by, du. Georg, det står her at fuglen du så bare var en måke. Det er ikke noe rart eller noe nytt. Du og den boka. Ja, du må finne på noe annet for å bli den beste oppdageren, altså. Sånn som en båt. Jeg kan se en båt, liten og hvit og med seil. Det står at en sånn båt kalles jolle, som den vi seilte i. Det er den båten vi seilte i. Herr Evans, båten driver ut i sjøs. Vi er strandet. Hva? Vi er nødt til å bo her på øya. Jeg kan ikke bli her. Jeg skal fiskepinne til middag. Nei. Hva skal vi gjøre nå? Vi er skipbrudne. Ok. Jeg trenger litt gress. Grønne pinner. Og greiner. John, hva gjør du med pølsene mine? Jeg har tenkt å lage røyksignaler. Her står det hvordan man sender opp tre røykdotter i en nødsituasjon. Det var veldig smart. Se her. Tre røyksignaler. Det betyr nødsituasjon. Speiderne må være i trøbbel ute på øya. Jeg blir nødt til å ringe brandmann Sam. Ingen Sam her. Da kan jeg skrive talen. Det kommer SOS fra Ponty Pandy-øya. Penny, ta Neptun ut i øya og sjekk at speideren er ok. Det skal vi, Sam. Er det bra med deg? Ja, jeg har det bra. Men se hva du har gjort! Hvorfor kan du aldri gjøre noe normalt? Hvorfor må du gjøre alt så pinlig? Jeg er lei for det, men jeg mener ikke å gjøre deg flau foran de andre. Men det gjør du! Er alt i orden? Ja, alt er helt supert. Jeg vil bare ha en normal pølse. Grillet på en normal grill. Uten rare hatter og dingser. Ok, Hanna. Se! Flaska! Tilbake, alle sammen. Det sprer seg. Pass opp! Nei! Stopp! Vi går mot klippestupet. Vi er innesperret. Denne gangen er du nødt til å ringe brandmann Sam. Nei! Batteriet er flatt. Hva skal vi gjøre da? Vi kan bruke hatten. Disse solcellene har en batterilader.
sånn. Det er gressbrann ved ruinen, og folk blir trengt mot stupet. Det er gressbrann ved ruinen, og folk blir trengt mot stupet. For høydefeber igjen. Hva skal vi gjøre da, da? Det er onkel Sam. Penny, du spyler gresset. Vi bruker slukkespadene. Ja vel, Sam. Kom igjen, folken, så får vi dere i sikkerhet. Elvis, sjekk om alle er uskadde, mens vi får brannen under kontroll. Ja! Rødt er til tre, hvitt er til noe. Var det ikke noen ting om en bøtte? La, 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 stopp, stopp, stopp! Vi starter igjen. Og en, to. En, to, tre, fire. Jeg tror ikke det rimet kommer til å hjelpe dem sånn. Nei, Elvis. Ikke jeg heller. Dere vil ikke tro dette her, altså. Nå, dette metallet kalles natrium. Se hva som skjer når jeg legger det i vann. Er det alt? Har jeg gått glipp av noe? Ikke egentlig. Det var veldig fint, Jon. Vent! Frøken Chen, kan du lage større flash? Kanskje hvis du brukte masse natrium? Sett det ned, takk, Jon. Hei! Hvem vil spille mer fotball? Ikke inne, Sara. Jeg henter moppen. Sara, du har ødelagt naturfagsselskapet mitt helt. Har jeg ikke! Det var bare et uhell. Nei! Pappa, det er natrium! Vann vil få det til, og så... Nei, det var det som ikke skulle skje! Jon har rett! Alle tar det med ro og går ut. Kom nå! Det begynte jo akkurat å bli bra, jo! Jeg ringer brannmann Sam! En kjemibrann i Bronwyns kafé. Det er en kjemibrann i Bronwyns kafé. Men vi er der. Nei. Min Georg. Kom igjen, vi drar. Georg Price, hva gjør du der oppe? Kom deg ned! Men mamma
Jeg prøver å slå en rekord! Du kommer til å slå deg helseløs, Georg! Jeg ringer brannmann Sam. Georg Price henger og dingler under en bro. Reddet av gongongen! Georg Price henger og dingler under en bro! Vent der, lille Georg-skatt! Hjelpen er på vei! Jeg orker snart ikke mer, mamma! Nei! Skynd deg, Sam! Skynd deg! Georg henger i en finger! Hold ut, Georg! Jeg skal prøve, Sam! Jeg har deg nå, Georg. Vel, klarte jeg å slå rekorden? Sorry, Georg. En gutt i Japan dinglet fra en bro i 2,5 time. Jeg klarer aldri å slå noen rekord. Ifølge mine beregninger var dette den 57. gangen jeg reddet deg, Georg. Det er vel en rekord? Det stemmer. Georg! Du har faktisk verdensrekorden i å bli reddet flest ganger. Ja, jeg visste det! Min lille engel, en rekordinnehaver. Jeg er så stolt. Mamma! Og så, Georg, si takk til brannmann Sam for at han reddet deg. Tusen takk, brannmann Sam. Nå har du sjansen til å be Dolly på dansens sjef. Ja, selvsagt. Fru Price, Dolly. Jeg undrer på om du ville gjøre meg den ære å være min gjest på brannfolkenes middag og dans. Beklager, stasjonsmester Steele. Jeg er alltid invitert av Trevor. Han er frivillig brannmann, vet du. Har du sett ham i uniform? Han ser flott ut. Hva skal jeg gjøre nå? Hvem kan jeg ta med på dansen? Kan jeg få den ære, sjef? Ja, for all del, brannmann Elvis. Men denne gangen fører jeg. Selvfølgelig, sjef. Hva er det som skjer, Mikkel? Stagene har løsnet. Georg, du skrudde til skruene skikkelig hardt, ikke sant? Jo, så klart jeg. Opp sånn. Pappa! Vi må fordele vekten jevnere. Georg, du er nødt til å holde deg i midten for å holde balansen. Jeg? Derek, du står i midten, for du var først oppe. Jeg var ikke det. Du var først, og du trengte deg fram. Vær stille, begge to. Ingen rører seg. Ellers faller vi ned. Jeg liker ikke trehytter. Hva skal vi gjøre nå? Det er bare én ting vi kan gjøre. Hjelp! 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 Hallo! Hjelp! Hva er det, Nipper? Noen er i vanske. Kom igjen! Hva har skjedd, Trevor? Støttestagene løsner. Vi kan ikke røre oss, for da ramler alt sammen ned. Jeg drar og ringer brannmann Sam. Speiderne kommer ikke ned fra trehytta. Pontypandy-speiderne kommer ikke ned fra trehytta, og de kan falle ned når som helst. Vi må skynde oss. Takk for øvelsen, Tom. Jeg tror den snart kan vise seg å være nyttig. Brannmann
Jeg ser dem ikke, jeg heller. Lilly! Sara! Hvor kan de være? Jeg må ringe brandmann Sam. Sara og Lilly har gått seg bort på Pontypandyfjellet. Sara og Lilly har gått seg bort på Pontypandyfjellet. Jeg drar opp i fjellet. Du ringer Tom Thomas Treff, som jeg skulle sagt det selv. De har ikke bare gått seg vill, de har gått seg helt fast. Vi bruker vinsjen. Hjelp oss, onkel Sam! Kan du få meg litt nærmere, Tom? Vi er nødt til å finne et trygt sted der jeg får tak i dere. Hva er det du gjør, lille lam? Den viser dere veien til et trygt sted. Kommer dere opp dit, så klarer vi å nå dere. Jeg har deg, Lilly. Jeg kommer tilbake på et blunk, Sara. Hold fast, Lilly! Din tur, Sara. Jeg slipper deg ned på fjelltoppen, Sam. Trengs ikke. Kommer opp på egen hånd. Forsiktig, Elvis. Ha det med ro, Sam. Jeg mister... Jeg tror jeg henter en ny boks. Og jeg henter en mopp. Stasjonsmester Stil, vi har rodd i en evighet. Det har ikke kommet noe sted. Tullball, vi har dratt langt. Jeg ser fortsatt båthuset. Det er årene. De virker ikke skikkelig. La meg få prøve. Du til venstre, jeg til høyre. Nei, din venstre, nei. Du går til venstre, jeg går til høyre. Vær forsiktig, stasjonsmester Stil. Ikke vær redd, jeg står stødig som et fjell. Det går bra. Jeg var kaptein på rolaget til Pontypandy, vet du det? Var du bestefar? Wow! Men jeg er medlem av Pontypandy fugleklubb, og jeg oppdaget en perleugle forrige uke. Hæ? Gjorde du? Hvor? Kan vi få se på den? Selvsagt. Den veien. Ta det rolig. Jeg får oss dit på et øyeblikk. Au! Bestefar er topp. Hvor er vi? Hvor er ugla? Kanskje vi bør dra tilbake. Det begynner å bli mørkt. Nei, vi kan ikke det. Jeg har en masse gode ideer som... jeg vet om en skjult hule. Og jeg vet om en skjult lagune. Og jeg vet om et herlig piknikområde. Jeg vet om et flott fiskested. Vi
Vet en av dere hva den bruselyden er? Det er den store fossen. Og vi nærmer oss den hurtig. Hva i all verden? Roboten burde jo vært her nå. Stasjonsmester Steel! Gareth! Det er noe gærent. Jeg må vel ringe brandmann Sam. Det var det. Ferdig. Igjen. Alarmen går! Unnskyld. Stasjonsmester Steel, Gareth, Sara og Jon er forsvunnet på elva. Og det begynner å bli mørkt. Vi får ta med oss Saturn. Sam, brandmann Elvis, hvordan gikk du? Fint. Nå kan vi vise Penny hvordan vi bruker alt det nye vinterutstyret. Glimrende. Alt kom frem i morges, skal vi se. Disse eskene ble levert og... den baggen... Baggen er kommet! Oh, Penny, vent og se hva som er inni. Det er absolutt utrolig. Velkommen til mitt nye vintereventyr! Ja! Følg meg! Og bli med og bygge en iglo! Å, Trevor! Vi kan bygge en iglo for to! Hvor er skøytebanen? Det er jo ingen! Det kan ikke bare være iglobygging! Eller... Så! Før dere begynner med iglobygging, må dere lære om de 20 ulike typene vi har av snø. Nummer 1, skare. Nummer 20, tett pudder. Vær så snill og hold opp! Hva er forskjellen mellom pudder og tett pudder? Ikke still spørsmål! Det er tjukk is på innsjøen. Psst, vi kan skjøte ute på innsjøen. Kom igjen, vi gjør det. Og husk på, ikke bruk snøtype nummer 4, gul. Disse brannene til å ha under støvlene gjør det så enkelt å gå på glatta. De er jo fantastiske. Men Penny, du ser hva som er i baggen, Penny. Sitte fast. Det er vel fordi de bare skal brukes for snø, det, Elvis. Forbered dere på en overraskelse! Kjenner dere brandmann Sam? Ingen er så kjekk og stram. Overalt han kommer frem for å få deg sikkert hjem. Alt det han kan. Brandmann Sam er en alt mulig mann. Brandmann Sam, du kan stole på han.